Et par venninner som bor sammen, som går ut sammen. Et par venninner som sover sammen, som kysser sammen, som planlegger å tilbringe resten av livet sammen. Et par venninner som vinner I kjærlighet. Og når du endelig skjønner at det venninner som tenner og brenner for hverandre, og at det ikke noen noen kan forandre, går du på Instagram for å se hva lesbisk sånn teknisk.